We're out and about, som man säger. Jag vet inte vad som säger det, men people, helst. People say it. People say it. Vi ska och handla för farmor och så ska vi hem. Jag ska göra mig sann och så ska jag på jobb senare idag. Yes, men det är fortsatt. Det är fortsatt ett par timmar till så vi tänkte att nej, vi drar ut och handlar nu och så kan jag hellre göra mig sann och sånt till jobb efterpå. Ja. Lika grejt, vi behöver få oss någon mat då, men det kan Guro fixa medan jag är I duschen för exempel. Ja. Det är snill sånt. Ja. Vill du ha en sandwich? En sandwich. Da, ikke isen, men faktisk brødskiva. Ja. Oh, what? Selv om hadde jeg fått valget, så hadde jeg vel heller spist isen. Men jeg skal være flink og spise ordentlig mat. Ja, vi har noe is I fryseren, så du kan ta deg isen. Hashtag adult life. Der du oss. Ja. Gjør vårt beste I hvert fall. Ja, bare sånn at jeg har sagt at jeg skal ikke bli en sånn person som sier hashtag og så sier et eller annet sånn for real, liksom. Jeg sier det bare på tøyt. Igjen så bruker vi det der stativet vi har kjøpt vårt til vi skal ha på roadtrippen. Og det funker faktisk veldig bra. Det gjør det. Pluss at jeg sparer armen min, for da slipper jeg å sitte og holde telefonen hver gang vi skal prate. Og på vlogtrippen faktisk, på roadtrippen, så kan det hende det blir litt, altså, forbered dere på bilvlogging, for å si det sånn. For mange av dagene blir det jo mye kjøring, men så fort vi kommer til Bergen, så blir det ikke så mye kjøring. Nei, og da skal vi parkere bilen og bli der, for å si det sånn. Guro litt redd for å kjøre I Bergen. Yes, jeg innbyr men, at jeg skal kjøre I Oslo. Men som jeg sier til Guro at for vi skal ha med vår en stol til en venn av oss. Og som jeg sa til Guro, hun kan ikke ta den stolen og så gå for å møte Beate. Det kan jeg vel. Nei, men da eventuelt så kan du høre med Grim om hjelp. Ja. Men hvis hun liksom bor på andre siden av byen, så kan ikke du... Da spenner jeg på ryggen da, som en sånn pakkeesel, og så går jeg. Ja. Jeg fikk nytt mobildeksel I posten I dag. Jeg vet ikke om dere ser det, men det med Castiel fra Supernatural. I like it. Jeg tror ikke jeg skal sette det på telefonen min riktig enda, for jeg fortsatt ikke helt liksom ferdig med Dory, men jeg lurer på om jeg skal ha på det her når vi reiser på ferie. Så kan vi ta med vår sånn Castiel. Vi tilbake hos farmor, og da gjenstår det bare å pakke ut av varen vi har kjøpt. Unpacking service. Sånn. Plommer, Guro. Det kan ligge I kaks. Det kan ligge I kaks. Kjekt å ha med seg en fruktekspert, sier jeg bare. Ekspert for ham. Ja, med tanke på hvor lenge du har jobbet I frukta, så vil jeg jo kalle deg en ekspert. Fruktelig. Siste posen farmor elsker om hvitløksdressing, som det Og må alltid ha frossen frukt I fryseren. Og erter også. Ja, for erter ikke mye frossen. Nei! Sender dere igjen kjøleskapet til farmor. Det sånn vi hadde før. For ikke å snakke om kjøkkenet hennes. Hun bor jo rett I huset ved siden av oss. Altså, hun jo helt lik leilighet som oss. Yes! På vei til jobb. Vi har vært flinke, eller Guro har vært flink og fått redigert noen videoer. Vi har nå satt opp videoplan til, eller for hele neste uke, og uka vi borte. Og vi har faktisk fått filmet en del av det, noe som veldig deilig. Vi har et par videoer vi må filme, men det mest fordi to av dem favorittvideoene våre. Ja, så de må vi filme I slutten av neste uke. Ja. Og så skal Guro filme en veldig kul video på mandag. Eller en veldig morsom video på mandag, som jeg gleder meg veldig til å se, for jeg tror han kommer til å bli kjempemorsom. Og det litt kult at vi har fått lov til å bruke bildet. Det alt jeg sier.
Men vi hadde mer klart enn det jeg trodde, for å si det sånn. Ja. Så det er jo veldig deilig, fordi at vi må ha fått lastet opp alle hovedvideoene før vi drar. Fordi at det er litt fordi at vi har ikke lyst til å bli sittende med det mens vi er på besøk hos Grim og Thea og liksom sånne ting. Og så er det litt grann det at det er ferie, så vi bør jo få lov til å ta ferie. Ikke det at vi skal ta ferie fra YouTube, men siden vi da, hvis alt er ordnet, så kan vi på en måte ta ferie fra det å få filmet, redigert, lastet opp greiene. Unntatt vloggene selvfølgelig, vi skal absolutt ha vloggene, men at hovedvideoene på en måte er klare da. Vi håper jo det at vi skal få filmet noen videoer sammen med Grim, men det er jo noe som da kommer opp når vi kommer hjem. Og hvis vi kan få filmet flere, så har vi på en måte så vi kan spre dem ut litt. For vi liker å gjøre det når vi først filmer sammen med noen andre, så liker vi å filme flere, sånn at vi har ikke bare en video da, som kommer opp med dem. Jeg har en video som jeg har veldig lyst til å filme sammen med Grim, som jeg ikke har fått snakket med noen enda, som jeg håper han blir med på, for det er litt sånn, han er ikke nødvendigvis så morsom, men jeg synes han er veldig viktig. Nå var ikke jeg med på hva hun snakket om, nei, før akkurat nå, men okay. Nå var jeg helt blåst, men ja, jeg trodde du snakket om den andre, den... Nei, men den er morsom. Ja, det var derfor jeg ikke skjønte noe når du sa at den ikke nødvendigvis er morsom, så tenkte jeg, selvfølgelig er den morsom. Men nå skal ikke vi snakke i koder, men vi vil ikke si noe om hva slags videoer vi filmer og sånn før... Vi eventuelt filmer dem, eller... Ja, for vi kan jo ikke ødelegge alle overraskelsene. Så nå skal jeg være på jobb til klokka 8. Mamma er så snill at hun kommer og henter meg i dag, for Guro er ikke hjemme. Og så i kveld så blir det egentlig bare redigering. Du skulle vel filme en video, skulle du ikke? Ja, men jeg lurer på om jeg skal gjøre det i morgen. Bare at jeg skal sette meg ned og konsentrere meg om redigeringen i dag, og så filmer jeg den videoen i morgen. Ja, for vi har jo fortsatt en del videoer som ikke er redigert. Yes! Men takket være Grim og Thea, så kan jeg nå redigere på Mac'en igjen. Thank you! Og nå vet jeg jo hvordan jeg skal gjøre det, så nå kan jeg liksom klare det selv. Slipper å sitte liksom en halvtime med dem og lagde mat, og de skulle ha lasagne i går. Det fikk jeg lyst på. Lasagne? Ja. Jeg klarer ikke å kalle det den, fordi jeg er vant til å si lasagne. Ja, jeg fikk også litt nye språkkunnskaper i går. Det heter også, vi sier scampi, men det heter scampi. Ja, men du sier det, for det samme, du sier jo Instagram hver gang. Ja. Og så tenker jeg, jeg gidder ikke å rette på, men det heter jo Instagram. Jeg vet, men jeg vet ikke hvorfor jeg sier det på engelsk, men det gjør jeg. Ja. Og jeg har ikke peiling på hvorfor, for tingen er at jeg hører at jeg sier det. Jeg hører jo at jeg sier Instagram, men så blir jeg sånn, hvorfor sier du det? Instagram! Ja. Men vi får prøve å legge det inn, og så får vi lære vår guru er Where's Waldo i dag også. Ja. Så hvis du vinner på, så er det bare å peke på. Der! Nei. Der. Ok, at du ikke finner meg, det er litt skummelt, for du sitter rett ved siden av meg. Ja, men det ble litt sånn problemer jeg så i her. Aha. Da er jeg klar til å dra av gårde. Jeg skal spise middag hos deg i dag, og det blir veldig koselig. Jeg er litt sent ute. Jeg skulle egentlig vært der for sånn 12 minutter siden og begynt på maten. Men så skulle jeg bare sitte tilbake og slappe av litt før jeg skulle reise. Og vips, så hadde jeg sovnet. Så nå er jeg litt sånn stressa, men nå skal jeg i hvert fall bare ta med meg tingene mine og så fly ut døra. Klokka er... så å si akkurat 9, og jeg sitter og venter på at en klesvask skal bli ferdig, og mens jeg venter så skal jeg lage meg, jeg vil ikke si middag, jeg vil kalle det kveldsmat. Og så skal jeg redigere litt videoer, what else is new, og jeg selvfølgelig så, og så snakker jeg med meg selv, for hvem andre skal jeg snakke med, jeg er jo alene hjemme. Det har blitt litt forandring i jobbingen min i morgen og på lørdag, for i morgen så skal jeg jobbe dagen i stedet for kvelden, så jeg er ferdig på jobb klokka 5, noe som er litt greit, for jeg har en del videoer jeg må redigere i morgen også. Jeg og Guro vi filmet jo en hel haug med videoer den ene dagen, og de må jo redigeres også. Så ja.
Jeg vet det at og jeg mener liksom på en måte ikke det her stygt ment på noen, holdt jeg på å si. Det er ikke for å liksom fornærme noen, men det er bare sånn som jeg føler det da. Men selvfølgelig, hadde jeg hatt tusen andre ting jeg skulle gjort, så hadde jeg kanskje følt annerledes. Men jeg vet det at det er noen av de, det er vel de amerikanske mest som jeg har på en måte skjønt det på, er at de har på en måte folk som redigerer videoene for seg da. Og det er vel kanskje fordi at de filmer såpass mye, de har såpass mye andre ting de holder på med da. Men jeg føler jo på en måte, i hvert fall for meg da, så er jo redigeringen en del av det å være en YouTuber da, hvis man skal kalle det det. Så det er liksom, for meg så hadde det vært rart hvis ikke jeg skulle redigert videoene selv, men igjen, det er kanskje litt annerledes for oss som ikke liksom har, ja, en million andre ting og eventer og bøker som blir gitt ut og gud vet hva. En annen ting, og jeg vet at jeg kjenner noen lærere, men jeg vet ikke om dere ser den videoen her, men hvis dere gjør det, hvis noen som ser på den videoen her er lærer, vær så snill, gi meg meningen, for jeg synes det hørtes veldig rart ut, men nå husker jeg plutselig ikke hvilken skole det var. Jeg lurer på om det var en skole i, jo det var en skole i Porsgrunn tror jeg det var, som har, det er forbudt for ungene å ha med seg penal, eller nei, det er feil, de kan ha med seg penal på skolen, men de får ikke lov til å ta det ut av sekken, fordi at tydeligvis penal distraherer elevene. Så de har penalforbud, og får da altså ikke lov til å ta opp penalet av sekken på skolen. Så penal må man bare bruke hjemme. Er det bare meg som synes det er litt rart? Er det bare meg som liksom ble massivt forvirret når man hørte det? For dette, det mener de at hvis man fjerner penalet da, så kommer elevene til å bli flinkere på skolen. Altså, lærere der ute, er det her et problem? Har dere hatt et stort penal distraheringsproblem? For meg så synes jeg det hørtes helt idiotisk ut, men altså, igjen, jeg er ikke lærer, så jeg vil gjerne høre fra dere, fordi at, det er et penal. Hvis ikke penal har blitt veldig mye mer avansert enn det det var når jeg var liten, så synes jeg dette her virker veldig unødvendig. Marie lurte på om jeg kunne hilse, eller om vi kunne hilse til henne i vloggen i dag. Siden Guru ikke er hjemme, så får jeg gjøre det alene. Jeg håper det er ok, men hei hei Marie. Tusen takk for at du ser på videoene våre. Jeg holdt på å glemme å avslutte vloggen. Det hadde vært typisk. Men jeg sier takk for meg, og takk for i dag, og ses i morgen, som alltid. Håper dere får en fin fredag. Nå er det snart helg igjen. I dag var det jo skolestart for mange, så jeg. Så jeg håper dere har hatt en fin første dag på skolen, og nå er det tilbake til virkeligheten, folkens. Men det kommer til å gå bra i år også, det. Det gjør som regel det. Men vi ses i morgen. Natta. Natta.